Da vil jeg få lov å ønske velkommen til en ny episode I vår serie Tro og overtro. Denne gangen har vi tatt dere med til Skaidi, der elvene møtes. Og vi skal inn på denne brøytestasjonen, hvor det skjer forskjellige ting ifølge den som har jobbet her. Uforklarlige ting. Med oss på denne sendingen, så har vi vært så heldige å få med oss en spesiell ekspert på dette området, og nå ser jeg at hun kommer her. Jeg veldig, veldig spent selv, og jeg gleder meg lenge til dette møtet.